se her. Ja, det er jo... Tradisjonell matpakke. Hjemmebakt brød. Det er ikke helt sånn grave, grop og bli svidd i sola-følelse her. Ja, det er bratt opp denne kneika, som jeg alltid har kalt svetteren. Mulig å ikke svette opp her. Nå er det urørt fjellskifører, rett og slett. Det er en spesiell opplevelse å føle seg helt alene her oppe. Nice. Da ankommer vi Syrveggen. Fantastisk utsikt utover mot retning Lufsjå, retning Hardangervidda. Det er herlig. Vi er på en måte helt sør-øst i forhold til Hardangervidda nå, da. Så man kan gå innover via Lufsjå, kan man gå videre til Ymingen. Og videre innover på Hardangervidda. Og vi ser jo bak her. Der er det en del skyer. Men egentlig rett under sola. Der befinner Gaustatoppen seg. Det hadde vært stille å sette den herfra nå. Men vi skal ikke klage på været. Det er utrolig flott. Jeg så det var noen snøbyger lenger sørover. Det er ikke så lett å se det her nå, da. Men ned mot Blefjell. Det var det mye tettere, så som det var snøbygger. Mens her nordover så er det jo ingen skyer faktisk. Se her. Ja, det er jo... Jeg får kanskje ta litt grann mat nå, før jeg snur nedover. Kjenner litt gnagsår, for å si det sånn, på begge hælene. Jeg glemmer alltid hvor jeg skal terpe, så derfor terper jeg aldri. Før gnagsåret kommer. Litt stress, så jeg skal ikke gå timesvis inn og vidde her. Da hadde jeg i hvert fall måttet terpe. Greit å ha med seg litt leukoteip i sekken. Det kan være redninga. Compeed også kan jo være kjekt, selvfølgelig. Te med sukker, det jeg smakte nå. Tradisjonell matpakke. Hjemmebakt brød. Det er det mamma som har lagd. Veldig godt. Og så har vi på litt diverse pålegg her. Det smaker utrolig godt nå, faktisk. Det er lett varme i sola. Det er deilig.
Det er ikke helt sånn grave grop og bli svidd i sola følelse her. Det er det ikke. Spiser cirka halve matpakken nå. Da tar jeg vare på resten i sekken. Sikkert alltid har litt nødproviant i sekken da. Ok, da går jeg nedover fra skiveveggen. Følger bare det sporet som jeg tråkket på vei opp. Det skal nok gå rimelig greit. Det er relativt fast under snøen. Mye vindtransportert snø her, selvfølgelig, som det alltid er på fjellet. Det er sjelden det er pudder på fjellet. Noen steder så er det selvfølgelig ikke like vindpåvirket. Så, men over det store og hele så er snøen litt fast. Det er relativt fast dekke rett under den snøen som ramlet ned i forgårs og dagen før. Så man synker i hvert fall ikke dypt, ikke spesielt dypt nedi da. Men det er klart det er jo, bruker litt mer energi, driver å tråkke løype. Og den går i preppet spor. Dette har sin skjerm ut der også. Jeg synes det er utrolig deilig. Deilig å se mot den flotte himmelen nordover. De skyene skaper litt fint spill. Ja, det er fantastisk å se på. Turen over, rundt 2,5 times tur cirka. Fantastisk vintervær, par kuldegrader, veldig lett bris. Takk for at du fulgte meg, og abonner gjerne på kanalen min. Jeg legger ut diverse turvideoer, løpevideoer. Ok, ha det bra!